Hallo alle sammen, Trippel 93 er med Tabasco-utfordring. Og dagens utfordring er litt, hva skal jeg si, den har ikke blitt da jeg har ikke fått utfordret av dere, men av meg. Så jeg må prøve å få fylt opp selve skjea. Dette er den verste utfordringen enda, som jeg har gjort. Sånn. Hvis dere ser sånn. Akkurat sånn ser det ut for meg nå. Og så har jeg fikset en bøtte. 3, 2, 1. Fy flate. Det er så ubeskrivelig følelse i munnen. Selve tunga. Det svir rundt her. Og selve på ubeskrivelig måte. Og det er uvendig sterkt. Det er det sterkeste jeg har hørt. Å, fy flate. Åh. Så jeg håper du likte denne videoen her. Tusen hjertelig takk for at du så på. Gjerne trykk like og abonner og kommenter et forslag til neste utfordring som jeg kan gjøre på kanalen. Jeg setter veldig stor pris på. Å, fy flate, dette er sterkt. Så snakkes vi i neste episode. En utfordring med Trippel 93. Ha det bra.